Hei alle sammen, velkommen til en ny Clash Royale video. I dag så skal jeg ta og teste to deck som jeg har. Gjerne ta og kommentere nede i kommentarfeltet hvis dere har lyst at jeg skal testes deres deck. Jeg vet at noen som har kommentert, men ta og kommenter slik at det blir flere, slik jeg kan velge mellom noen par deck. Uansett, jeg skal bruke dette dekket her, som består av så mye som hoggerider, ridder og kongelig kjempe. Og mega lakke, sapp, tre musketerer, illekule og ja, hva heter den, valkyr. Så la oss hoppe inn i kampen, så ser vi hvordan det her går. Viktig å ta lykke til, skal se om motstanden tar lykke til. Det gjorde han ikke. Han setter ut en elixirpump. Det er en god start, det å sette ut en elixirpump. Jeg setter ut en kongelig kjempe på venstre side. Jeg tenker å kjøre hoggerider. Skal vi se hva han gjør. Han tar ut den. Ok, hoggeriden gikk i hvert fall ned. Vi kan ta og sette ut da valkyr her. Bruke litt sap. Viktig det. Skal vi se om vi klarer å ta ned den der ganske greit. Vi kan ta og sette våre megapekka. Gjør vi det. La meg se hva vi gjør her. Vi setter kongelig kjempe der. Skulle egentlig tatt og satt en slik der. Sepp, kom igjen. Ja, for litt sepp gjorde litt for sent. Men jeg får grei nok damage på venstre side. Det er greit. La oss han setter ut en elixirpump. Vi sparer litt poeng. Men jeg tenker å la han få litt push. Slik at han ikke har så veldig mye å gjøre. Eller har ikke noe valg da. Så da setter vi ut den der. Setter vi ut en, skal klart en, den i nærheten der, med en kongelig kjempe. Så timer vi, sånn at vi får truffet begge to på en gang. Der kommer jo den, skal vi se. Der kommer den ned, veldig bra. Skal vi se om vi klarer å få ned alt på en gang her. Skulle ikke gjort det. Skal vi det. Han har satt ut et dobbelt av heks. Det er greit for min del. Vi kjører den der. Uansett, vi har tatt ned venstre tårn. Det er 20 sekunder igjen. Jeg tenker at vi bare hopper rett over med den der. Og så setter vi den der. Med en slik. Slik. Bra jobba. Bra spilt. Det var ganske bra spilt. Vi kan ta og prøve dette dekket her. Dette her er jo så klart NO Exo som har laget for meg. Den her består av i hvert fall av kjempe, speil, babydragon, hoggerider, musketer, valkyr, ballong og piler. Så litt usikker hvordan det her kommer til å gå, men vi hopper inn i kampen. Lykke til! Skal sjekke om motstanden tar lykke til. Nei, det gjorde han ikke. Den er grei. Vi kjører en, litt usikker om vi skal kjøre ballong. Ok, vi kjører ballong der. Ok, ok. Han kjører en slik der. Da kan jo vi like godt skal vi se. Vi sparer litt poeng her. Ok, da kommer jo så klart valkyr og hoggerider. Vi kan like godt bare få ned det der. Hoggerid på venstre side, mens vi har Baby Dragon og Valkyr på høyre. Hoggeriden går jo så klart ned. Jeg får bruke, da vet vi at han har skjelett. Men
Vi fikk jo grei nok damage på venstre side. Det gjorde vi. Nå har vi nå snart fått kjempen, så vi lar oss lade opp slik at kjempen kan brukes. Vi har, jeg tenker at vi har brukt den på halvveis her, bare for å få pushe han litt grann. Kom igjen. Sånn. Da har vi kjempe. Han kjører så klart en slik en. Trenger at vi kjører en den der. Og så tar vi etterfylt av en dragon der. Den gjør litt damage. Den kommer ikke tidsnok ned. Det gjorde den ikke. Men baby dragon får ikke gjort jobben sin, men det får den gjort. La oss bare gjøre slik at ikke den får litt damage. La oss bare tenke litt hvordan vi gjør dette. Vi setter ut en, bare en vakyr der. Fordi han har lyst til å ta ned det venstre tårnet. Det får han, han får ned til det neste runde. Da får vi bare pushe her. Pusher vi. Ok, han får ut det tårnet i hvert fall. Helt greit for meg. Vi kjører en push. Hva klarer vi med pushet her? Klarer vi å få pushet på en bra måte? Vi får ned nesten ned det tårnet der. Og vi fikk ned andre tårn. Da pusher vi. Ok, han har lyst til å ta ned det høyre tårnet. Han får ned det høyre tårnet. Greit. Helt greit for min del. Vi kjører push. Skal vi se hvem som vinner her da. La oss kjøre dobbelt push. Jeg vant, så klart. Fordi han fokuserte for mye på høyre side. Veldig, veldig bra. Veldig, veldig bra. Bra spilt. Da tenkte jeg å avslutte for i dag. Ikke glem å like videoen eller hashtag tomme opp som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet til nye dekk jeg kan teste ut, eller om du har tips og råd. Og ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det, for det setter stor pris på. Så snakkes vi til en ny Clash Royale-video eller noe annet jeg lager. Ha det bra.